Barnehage-TV presenteres av Tidsskriftet Barnehagefolk, helt nødvendig. Og konferansen Nordiske impulser, den kreative barnehagen, leke, lære, tenke selv. Jeg er en førskolelærer som tok et skritt til siden etter 10 år i yrket. For å oppdage dagens barnehage har jeg vært ute i praksis. Jeg opplevde at det nå var flere barn og færre voksne, at det var vanskelig å gi barna den oppmerksomheten de trenger. Den nødvendige omsorgen handler om det som må være en del av den daglige grunnpakken i samtlige barnehager. Barn må faktisk bli sett, forstått og møte en fysisk og emosjonell nærhet hver dag for å kunne delta i barnehagen. De er helt i starten av livet og trenger mye støtte bare for å komme seg velberget og litt klokere gjennom en enkelt dag i barnehagen. Den eneste måten å sikre dette på, og det er virkelig ingen andre måter, er å sørge for at det er nok voksne der, og at de innehar den nødvendige kompetansen til å se og forstå barnas ulike behov til enhver tid. Et fang er uansett et fang. Du kan ikke omorganisere eller effektivisere deg frem til et fang. Det blir ikke flere fang av å samle barnehager i enheter eller bygge om store fabrikker til barnehager. Det jeg opplever som pedagogisk leder i barnehagen nå om dagen, det er at det er et enormt økonomisk press på alle parter, både å kutte i bemanning og få inn flere barn, og så ser jeg at det går veldig ut over barna. Barnehagen skal handle om pedagogikk, lek, læring, kvalitet og omsorg. Alt for mange dager oppbevarer vi bare barna i den tiden foreldrene deres er på jobb. Holder dem innenfor gjerdet. Du har et barn ute som har sluttet med bleie, hvor det er dårlig bemanning den dagen. Denne jenta på 3 år tisser på seg ute. Og så kommer endelig en som barnet kjenner ut. Hvor jenta da sier at hun tørte ikke å si fra, for det var ingen hun kjente der, eller hun så ingen voksne. Og da har jeg også hatt lignende episoder hvor de ansatte da sier til meg at jeg sa ikke det til foreldrene, jeg sa ikke at det var derfor. Jeg innser at det er mitt ansvar å si fra. Mitt ansvar fordi jeg er en av dem som ser og opplever de konkrete konsekvensene av for få voksne i barnehagen. Det er rett og slett ikke mulig å gi så mange barn den omsorgen de trenger når vi er så få voksne. Regjeringen har jo bedt et faglig utvalg, det såkalte Øie-utvalget, om å komme med råd i forhold til hva som skal til for å sikre kvalitet i barnehagen. Øie-utvalget anbefaler en lovfestet grunnbemanning på 1 voksen per 6 barn over 3 år. Og dette er bare et minstekrav. For hva om en blir syk? Og så må en annen gå i et møte. Da står du alene igjen med hele ansvaret. Så nå handler det om at regjeringen må legge fram en lovproposisjon og sørge for at denne loven blir vedtatt. Vi er faktisk helt avhengige av en lovfestet grunnbemanning for å sikre den nødvendige omsorgen for barnehagebarna.